Chris! Ikke prøv deg igjen! I helvete! Ah. Presis dritt! Nei! Nei! In dark times, when children are screaming for help, when mothers and women are defenseless, this one man, Chris. Ikke hopp. Nei! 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 Seems like we're not the only ones. Faen, dette er jævlig. Nei, han sover. Jeg dreper den! Vent da! Stand back! Han ligger ikke og sø, da. Han gjør det! Åh, fy faen, animasjonen for å drive og bære og sånt, altså, det er bugga de luks. Den blir bedre etter hvert, men den er så lang. Du ser det. Nei! Chris! Fy faen! Fredrik, se bak deg! Pass på da, for jeg kakker deg. Hva sa du? Pass på nå, for jeg kakker deg. Oh, really? Oi, helvete! Faen, den sitter fast i steinen, da. Jeg har satt den. That's it. Nice and hot. Hot and spicy meat. Yeah, boy.